Riktig god kveld til deg der hjemme. Rune og jeg, vi sitter klare og gleder oss til å vise deg kveldens godtepose av noen gjester. Det gjør vi, for vi skal få besøk av Marion Bojanowski, som om noen dager setter kursen sørover. Hun nemlig sesongarbeider i Sjømannskirka i Calahonda, som ligger i Spania. Hva som foregår der om vinteren, det skal vi straks finne ut av. Ja, og mange av oss kan ha store drømmer og visjoner, men realistisk sett så er det nok et fåtall som faktisk setter dem ut i livet. I kveld skal vi få møte en ildsjel som har startet gründerlivet for intet mindre å løse menneskehetens kanskje største utfordring i vår tid, nemlig klimaendringene. Og så skal vi rette fokus mot historiske Eidsvoll. Det når Beate og Thomas Vale kommer hit for å fortelle om stedet Ankerplassen på Eidsvoll Verk. Her ønsker de å hjelpe folk i alle livets faser, og de to veldig flotte folk med et stort hjerte for lokalsamfunnet sitt. Ja, jeg tror vi må bare sette i gang, Rune. Det må vi. Hjertelig velkommen til denne ukens hovedkontoret. Rune, hvis jeg sier Thomas Sjödin, sier ja, det noe? Ja, det gjør det definitivt. Lest flere bøker av en, har truffet en, pratet med en, veldig bra kar, og har veldig mye bra på hjertet, og fin å gjøre på. Jeg skriver under på alt det der. Ja. Og er det noen av dere som er i nærheten av Stord, 9. til 11. februar, så er det virkelig verdt å ta turen innom Leirvik Bedehus og Stord Kyrkje. For dit kommer nemlig Thomas Sjödin, denne svenske pastoren, forfatteren og programlederen, og tema for helgen Stol på at det lysner. Det blir i tillegg sang, musikk og intervjuer. Altså verdt å sjekke ut dette programmet her. Og jeg tenker altså, eller det vel kanskje ikke sånn han sier sikkert sånn, stol på at det lysner. Det nok jeg, mer i den sjangeren, ja. Kunne møtt meg når jeg tar opp rullegardinen om morgenen nå. Jeg litt traurig nå i slutten av januar. Det litt for mørkt altså nå, for det skjer fram mot våren. Ja. Jeg håper den kommer ganske fort, jeg må innrømme det. Ja. Så skjer det jo ting i Byåsen kirke. Dit skal du. Dit skal jeg, det jeg ikke noen tvil om. Vi har arrangert kulturkvelder i mange år der, og der skal det være en samtale mellom Steinar Leirvik, som nå prost i Fosen, og med Børge Rømma, som en artist, en trøndersk artist, som har fått livet sitt litt endret. Det blir veldig spennende. Det blir også musikk, naturligvis, da, og også servering, som det alltid på de kulturkveldene. Det er onsdag 31. januar, klokken 19:00. I Byåsen kirke, altså. Yes. Yes. Ikke Leirvik Bedehus, men Steinar Leirvik. Så det går igjen. Ja, må ikke forvirre dem som skal på Stord. Men ok. Ja, men vi skal også nå se litt utenfor landets grenser, fordi forrige helg så var det nemlig stor markering i Uganda, da Troens Bevis og Dina-stiftelsen åpnet det første omsorgssenteret for å hjelpe barn med funksjonsnedsettelse. Og her ser du noen bilder fra åpningen. Der var både Olaug Bollestad og Rune Edvardsen med. Og dette er jo et fantastisk prosjekt som jeg blir helt rørt av å lese om. Dere kan gå inn og se mer på ingenutelatt.no. Det var det vi rakk for denne gang. Men fortsett å sende oss tips til nyheter og saker vi bør ta opp her på hovedkontoret til hovedkontoret@tvl.no. Han gikk fra å være prest til å bli gründer. Og her snakker vi ikke gründer av en sånn liten butikkjede, nei. Han har faktisk satt seg fore å være med å løse kanskje klodens aller største problem, nemlig klimaendringene. Bjørnulf Tveit Benestad, hjertelig velkommen hit. Takk for det. Du, aller først, Bjørnulf, hvordan vil du beskrive deg selv? Hvem er du? Oi, det er et godt spørsmål da. Bjørnulf, 36 år, snart 37. Jeg har tre barn og en kone, bor i Oslo. Glad i lek og moro, aktivitet, og synes det er gøy med problemløsning, kanskje? Mm, det passer jo bra, når du er gründer. Ja, det er en stor del av virksomheten. Og tidligere krikker? Tidligere krikker, jeg jobbet i krikk i 7,5 år. Mm. Blant annet spilte jeg en podcast med selveste Rune Brase. Det var ikke det som var poenget mitt. Nei, men alltid en mulighet til å snike inn. Men Bjørnulf, du er prest. Ja. Men det var kanskje ikke som var ønske fra starten av, tenkte jeg å si. Hva var
Hvordan var det sånn? Ja, ja, det jo en lang historie da. Men kort fortalt så var jeg ganske sikker på at jeg skulle bli ingeniør, og, eller gjerne med bygg og sånne ting. Og så var det i krigssammenheng for så vidt at jeg opplevde at en visken i øret at det var prest jeg skulle bli. Så da endte jeg opp på teologistudiet etter en sånn... Altså, en ganske... Det som hverdagskost for meg, at jeg og Gud har på en måte verbale samtaler, men opplevd der og da, og det, selv min sterkeste tvil, har jeg problemer med å på en måte bortforklare det, som en direkte vink i retning av teologien. Mm. Så det gjorde at jeg da hadde mine 6 år på MF og et år i forsvaret, og så ble det krig etter det. Mm. Men Bjørnulf, du var jo altså da prest i over 7 år i krig. Men hva var det som skjedde? Hva var grunnen til at dette klimaengasjementet ditt tiltok? Ja, det har nok ligget der ganske lenge. Altså, jeg er oppvokst i en familie som er glad i natur og har vært mye, på, vært mye ute i skog og høy opp igjennom. Så alltid vært liksom, knyttet til naturen på i større og mindre grad. Og i krikket har det vært mye ski og mye snø og mye glede over det. Og så har jeg nok vært disponert for å lese nyheter med klimabrillene på ganske lenge. Sånn at... Det har jo vokst over tid, og så er det jo også at når du setter barn til verden, så er det jo noe med en sånn refleksjon over hva type verden er det vi etterlatt oss, og hva de skal overta, som sikkert har vært med å forme. Og så, ja, så, men det, jeg opplever at det er ganske sånn i takt med nyhetsbildet, at mitt engasjement har kommet kanskje litt før en del andre, men det er jo med skogbranner og hetebølger og lange kuldeperioder og tørke og den type ting da. Og den her grafen på CO2 i atmosfæren som gjerne har hengt sammen. Og da velger du å agere og starte Down to Earth? Var det jo en sånn kombinasjon da, av at jeg var opptatt av spørsmålet. Så var det en podcast i 2019 der biokull dukket opp på øret som da er en fysisk den håndfast materie som da er en klimaløsning på i det tilfellet her, på glass som dukket opp på øret fikk en forståelse om det her er jo en oppgående teknologi som ingen altså det eneste som mangler er en forretningsmodell som kan gjøre det her til en klimaløsning så da ble det til slutt at la seg til rette sånn at jeg trappet litt ned i krig et halvår, og så traff vi noen folk som var villige til å investere, og så var med og Jesper Lemming da, så han sitter på Sandane, jeg sitter i Oslo, så kjørte vi på. Og det går i din retning at det blir nå? Ja, nå har vi i hvert fall vi landet en sånn emisjon, da, sånn dette. Vi har hentet inn investorer og penger nå før jul, som gjør at vi da har et år og litt til å gå på. Vi har muligheten til å ansette litt og utvikle litt system og jobbe fram denne løsningen da, som vi har litt tro på. Ja da, og nå har vi jo ikke så veldig mye tid, så den løsningen får du kanskje ikke gått sånn i detalj på, men jeg er jo fascinert av at på en måte det norgesglasset her med noe sånn biokull, at det er løsningen. Altså hvordan ser dette ut i praksis? Er det sånn at liksom de store bedriftene kan liksom kjøpe seg fri fra klimaskammen med dette? Ja, nei. Altså, det som er veldig viktig for oss, jeg kan bare ta veldig kjapt på sånn at folk skjønner hva det handler om. Altså, i det her er karbon, som tidligere var et tre, som var fanget fra lufta. Altså, treet suger CO2 ned, og slipper ut igjen oksygenet, og bygger da trevirke, biomasse av karbonet. Og så vil jo da, til vanlig, så vil jo det treet råtne eller brenne opp, og så går karbonet ut igjen, og så ligger det her i en balanse. Og så har vi menneskene dyttet en masse nytt karbon fra kull og olje og gass, og så blir det ubalanse. Poenget med det her da, er at det karbonet, før det slippes ut igjen, så tar vi det i en prosess som heter pyrolyse, altså oppvarming uten oksygen, og forkuller det. Er det da i trevirke? Ja, da blir trevirke lagt inn i en ovn egentlig, skrus gjennom i en sånn skrue, og så karbonet leter etter oksygen for å bli CO2,
men knytte seg internt og bli en stabil karbonstruktur som du da kan legge I bakken eller du kan legge det på en parkeringsplass eller hvor du vil da. For da det karbonet på en måte tatt ut av det kretsløpet og du har mindre karbon igjen. Så det vi tilbyr da, et såkalt negativt utslipp. Så når vi, det her jo da negativt utslipp tilsvarende utslippet fra en kaffelatte. En kaffelatte, for jeg hadde håpet at det var en flytur eller noe sånt, ja. Ja, da må du ha litt mer. Den gangen. Nei, da må du ha litt mer, ja. Så her har du rundt 600 gram CO2-ekvivalenta I det glasset der. 600 gram? Ja. Mm. Mens våre største kunder ligger jo på sånn 50, 70, 74 tonn per nå, det meste vi har solgt. Og så jo altså, litt av magien da, ligger at, at det her et fysisk produkt som kan plasseres et sted. Så Vestre da, for eksempel... Våre største kunde dem har jo da lagt 74 tonn CO2 I biokull på nabojordet og litt opp på tak, de har sånn takhage på, og så får du en sånn veldig nærhet til både løsningen du har skapt og for så vidt egentlig får du en fysisk fornemmelse av problemet du bidrar til. Ja, for at det her også veldig positivt for jordsmonnet. Ja, altså, sant. Ja. Så det med, altså selv om karbonet ikke brytes ned, så vil det ligge der og bli en langsiktig jordforbedring, fordi det veldig mye pora I materialet her. Så ett gram biokull har 420 kvadratmeter overflate, som betyr at det masse rom og luft for mikroorganismene, og det masse plass, ekstra plass I jorda til fuktighet, hvis det regner masse. Eller hvis det kommer tørke, så har du på en måte lager av fuktighet da, I jorda, som gjør den mer robust mot klimaendringer. Mm. Det her et kall for deg å gå inn I det her temaet? Du har jo valgt et sånt yrke tidligere. Ja. Det noe lignende som trekker deg litt? At du et oppdrag? Ja, det oppleves jo på en måte som det. Jeg kjenner den samme driven da, kan du si, for det her prosjektet. Som, men det jo ikke på samme måte som liksom prestekallet. Nei, nei. Men jeg har en ganske kallet fleksibel tilnærming. Jeg opplever ikke at jeg på en måte svikter min Gud ved å ikke operere som prest I noen år. Fordi jeg opplever jo som at dette en veldig viktig del av liksom, verdens... Mm. Altså, for meg så handler det jo om å gjenopprette noe av urettferdigheten I verden. Det jo stort og flåsatt sagt, men min opplevelse av det vi tilgjengeliggjør en håndfast og troverdig, veldokumentert løsning som alle bedrifter egentlig kan gå med på. Ok, men det her kan jeg være med på. Det her kan jeg investere noen penger. Jeg kan bidra til at det blir bedre. I 2023 nå så har vi vært igjennom det varmeste året I verdens historie. Men akkurat Norge har opplevd at det var bittelitt kaldere. Så det en sånn følelse av hvordan det å være nordmann I det her problemet. Da. Oppleves jo som at vi, det verste som skjer I Norge, at vi får en ny luksusindustri I form av at vinprodusenter I Europa flytter til Norge, fordi her, nå ligger klimaet rette her. Men utover det så det liksom det noen flommer som ikke tar liv av så mange. Eller, altså, ja. Så det veldig lite vi blir påvirket av det. Men vi bidrar en hel masse. Altså vi, samme dagen som du hører om at nå I sommer, var nyheter nå den fjerde dagen på rad, der det varme snitttemperatur I verden. Og så dagen etter, så sånn, ja, og Norge investerer 175 milliarder I nye oljeprosjekt på sokkelen. Så blir det bare sånn, ja, altså, det lite som, det noe med den der urettferdigheten, at vi, ok, vi sitter her på toppen av fjellet, vi merker ikke så mye til det, vi hører om at det skjer noe greier langt ned der, og så har vi muligheten til å bli bare enda litt rikere, på bekostning av alle de andre, og så bare kjører vi på. Det jo naturlig nok mye fokus på klima, og veldig mange jo naturlig nok også da redde. Mm. Men så har du jo disse som mener at dette klimahysteri. Mm. Hva har du å si til de da? Altså, det jeg opplever jo daglig, skulle jeg si, enten ved å lese nyheter eller ved å kikke ut vinduet, at det mer ekstreme værtilfeller nå enn det har vært bare I min barndom eller min oppvekst I min tid.
Og det, altså, verdens forskere jo krystallklar på at det en helt, selv om det da så forsvinnende liten del av atmosfæren som CO2, så det uomtvistelig sammenheng mellom mengden CO2 i lufta og temperaturen på jorda. Det handler om, altså, varmestrålene går inn fra sola, og så tar det lengre tid for dem å komme ut. Og det på en måte så enkelt som det, en slags drivhuseffekten, kjenner vi til. Så det kan man få litt følelsen av, og det kan jeg kjenne på selv også, at det jo lettere noen gang å ikke ta det innover seg. Lettere å ikke tenke at jo, men altså mitt bidrag så lite her, at det har jo ingenting å si, altså om vi og vi som land, liksom, om vi slutter med olje, hva var det å si, liksom, det jo Kina, og det de store aktørene som har den reelle påvirkningen, og det for så vidt sant, fordi jo færre man jo mindre påvirkning har man, men per person, altså, og Norge helt i toppen. Og det blir enda verre hvis du ikke tenker på sånn tradisjonelt innenfor Norges grenser. Hvis du tenker på hva er det vi nordmenn bidrar med når vi kjøper ting fra Kina, så er det jo vi som finansierer det utslippet som vi kritiserer kineserne for å ha. Og hvis du regner inn det, så blir det jo enda verre sett fra norske øyene. Men du, som da gammel prest, hvis du skulle brukt en lignelse inn i det arbeidet du driver med nå, hva vil du trekke frem da? Jeg har blitt utfordret ikke, men liksom, folk tar det litt for gitt da, at det her sånn, ok, nå lever du ut forvalteransvaret ditt. Altså, nå du ute og pleier hagen og være gartner. Og det er jo en sånn delvis, eller altså, egentlig helt ærlig, så kjenner jeg at det forvalteransvaret, det trigger meg egentlig ikke i det hele tatt. Det har du aldri gjort. Jeg synes det litt på siden. Så for meg handler jo det her mye mer om egentlig det vi snakket om i sted. Altså, vi... Den lignelsen som jeg opplever passer best er den barmhjertige samaritan. Altså, vi går der på det fjellet vårt, og så ser vi folk som ligger nede i grøfta, og så setter vi på skylappene, og så går vi forbi, for vi har det så travlt, for vi skal bare gjøre litt mer og bli litt rikere og litt flinkere. Så det her, for meg så er det her en sånn sidegreie av det å være kristen, men jeg tenker det rett og slett helt i kjernebudskapet. Altså, hvordan er vi oppføre oss, forholde oss til disse mine minste som bor i Irak, som bor i Namibia, eller som bor liksom rundt omkring i verden, da, og som opplever at det her er smertefullt dag til dag, og avlingene svikter, og ja. Så her er det å ta klima på alvor handler om å sikre en verden som er god, ikke bare for oss selv, men for folk utenfor. Det får bli de siste ordene her, og så er det godt å, vi trenger å bli ristet litt, altså. Yeah. Og dere der hjemme synes dette høres spennende ut, også gå inn og les mer på Down to Earth. Ja, jeg skulle ønske at det var downtoearth.com, men det kostet mange millioner. Så vi har lagt oss på downcarbon.earth. Ja, ikke sant. Yeah. Men du, tusen takk, Bjørn Ulf, for engasjementet ditt, og for at du kom til oss i dag. Takk for meg. Nå skal vi bevege oss utenfor Norges grenser, når vi skal rette fokus mot Costa del Sol, nærmere bestemt Calahonda, til sjømannskirken El Campanario. Og Marion Bojanowski, hjertelig velkommen hit til hovedkontoret. Ja, takk. Du, aller først, Marion, hvor mange nordmenn er det egentlig som oppholder seg i dette området på den tiden vi i nå? Det vanskelig å si. Ja. Noen opererer med tall på 15 000. 15? Ja, var det ikke det de stod jo? Men vi vet ikke. Fordi at folk kommer på ferie, og noen er på langtidsferie, og noen har boliger. Og det er jo kanskje helst de som er registrert med egne boenheter, at de klarer å registrere. Ja. Eller som reiser på pakketurer. Men vi snakker mange tusen. Der er mye folk. Det er mange folk. Mye nordmenn. Ja, og vi tenker jo fort at da er det jo stort sett bare pensjonister. Ja. Eller stemmer ikke. Altså, hvis du går i bygaten, ja, kanskje mest pensjonister, men i kirka ble jeg faktisk veldig overrasket. Der er veldig mye familier. Ja. Der er barn, der er ungdom, det er en vanlig norsk menighet på veldig stor grad. Så ja, det er overraskende mange familiefolk også, som bor i kortere eller lengre perioder nede. Og da gjerne i lengre. Altså, året skulle 15 konfirmanter, det sier jo noen. Når du har 15 ungdommer på ett trinn, så er det relativt mange nordmenn i de nærområdene der. Ja, det var overraskende faktisk. Ja,
Blev jeg jo overrasket. Vi har taco-kvelder på fredagskveldene der nede. Da det familiefolk som kommer, ungdommer og familiefolk. 80-100 hver fredag. Så det, nei da, det ikke bare pensjonister, men det mye pensjonister også. Ja, ja. Og så ser vi jo film her nå, et bilde, pool party. Altså det ganske ung gjennomsnittsalder på den gjengen her. Ja, de koser seg vel i bassenget utenfor kirka der, og har det veldig fint. Og det, det en spesiell anledning det her, eller det sånn det hver uke? Det åpningen i høst, ja. Det var det. Sånn at da det jo klart at da det litt sånn storsamling, da kommer hele familiene. Men det mange av de storsamlingene i løpet av året, og det mye familier som kommer rett og slett. For det en vanlig kirke med, som har sine aktiviteter for barn og unge. Mm. Og så du også såkalt sesongarbeider. Ja. Og hva det din jobb egentlig går ut på? Sesongarbeider jo et relativt nytt begrep i Sjømannskirka. Mange av våre seere vil jo sikkert kjenne igjen begrepet vinterassistent. Men sesongarbeidere rett og slett folk som blir hentet til de ulike kirkene når de har høysesong og trenger ekstra mannskap. Mm. Og da blir vi hentet inn fra Norge og jobber frivillig, rett og slett. For det er ikke en jobb du blir ansatt med lønn, men du er nede og gjør frivillig innsats i noen måneder av gangen. Mm. Men så det en spesiell anledning til at du skal ned nå, for nå var det bare noen få uker. Nå skal jeg bare ned for to uker, og det ekstraordinært, det det. Nå det rett og slett bispevisitas, og da blir det jo ekstra mye folk, og så det ikke sesongen da, så de hadde ikke sesongmedarbeidere, så da får vi lov å reise ned et par stykker og være med på bispevisitas. Og det som faktisk jo da ble start av avsparket da, til et 20-årsjubileum for kirka på El Campanario. Som 20 år i år. Mm. Ja, et kirkebygg som jo, altså der så på filmene, det jo et gammelt erverdig, det jo et flott, det ligger litt beskjeden til i landskapet El Campanario, men når du kommer inn forbi der, så det bare et helt fantastisk bygg, rett og slett en gammel erverdig bygg, som jo fungerer til moderne ting. Mm. Så du tenker at det en gammel kirke, men det det jo ikke. Det 20 år siden den gang Diakonhjem og Sjømannskirka kjøpte lokalene, og det som i dag fungerer som Sjømannskirke i El Campanario. Mm. Og du så frivillig, men det jo noen som jobber der hele tiden, og hvilke oppgaver som dekt egentlig, og hvilke funksjoner det som en sjømannskirke har der? Altså, i utgangspunktet så stillingen det vi kjenner fra norske kirker. Mm. Der jo en daglig leder, der en sjømannsprest, der diakon. Diakon har nok en del andre oppgaver enn den får hjemme i Norge. Plutten nordmenn som plutselig trenger hjelp i utlandet, får mye hjelp av diakonen og hos medarbeidere. Så har du kirkemusiker, og så har du barne- og ungdomsarbeider, og så har du en praktikant, og så har du jo en stilling som litt spesiell, for det en gjestehusmedarbeider, som, fordi at det gjestehus også på El Campanario. Det kan vi jo godt nevne, fordi at det egentlig veldig fine rom å leie seg inn på, som et slags hotell. Ja. Jeg får meg ikke helt til å kalle det hotell, men det jo hotellstandard, altså det et flott rom. Det sies, det veldig gode senger. Jeg har ikke prøvd det selv, for jeg har ikke overnattet der, men rommet veldig fine, og du nede da i kaféen i kirka og har frokost og ha som et vanlig hotell, men på en helt annen måte, for det blir en helt annen ro, det blir en sånn god stemning, og du treffer nordmenn, ikke sant, når kirka er åpen, så kommer alle andre nordmenn innom, og så blir det en hyggelig greie, og så får du da, når kirka er stengt, så det jo ro og fred, og fint bibliotek å sitte i, og fint å sitte ved bassenget der. Og hele bassenget for deg selv, da? Du har du bassenget for deg selv, rett og slett, så det veldig, veldig fint å være på gjestehuset. Men så det jo, og det glemte jeg for så vidt å nevne, men der jo tre spanske medarbeidere. Altså, ja. Der en kontormedarbeider, eller fire faktisk, en kontormedarbeider, en vaktmester, og så det kokk og renholder, som lokalt ansatte. Ja. Ja, så det mange. Så det er jo en stor bedrift. Og vi nordmenn er alle jo glad i Sjømannskirka. Det er en veldig lav terskel for å komme dit. Er det noen tips Sjømannskirka kan gi til den norske kirka, eller kirkene i Norge, i forhold til den måten å jobbe på? Ja, det pleier det å si annerledes. At det så lett å komme i Sjømannskirka. Alle kan gå i Sjømannskirka, og det jo sånn vi egentlig skulle ønske at det var i alle kirker i Norge også. Så det klart at hvis vi kunne lære noe der, så hadde det vært interessant. Og, når vi satt og diskuterte på forhånd da, og snakket om det, liksom, hvorfor det så mye lettere å komme i Sjømannskirka når du i utlandet enn det å komme i kirka i Norge? Så det nok en... Det nok et element av flere ting. Altså, nordmenn i utlandet liker å treffe nordmenn, i hvert fall hvis du på langtidsferie, da. Så vil du treffe andre nordmenn når du prater og kommer lett i prat med folk. Det veldig rart, egentlig. Vi sier jo ikke hei på bussen en gang, men så kommer vi til utlandet, der vi alle utlandet, i familien. Så prater vi sammen, og da liker vi å treffe vandre over lunsjen eller et eller annet. Ja. Samtidig så er det en veldig trygg havn. Altså, folk søker hjelp. Hvis det er et eller annet som skjer for dem når de er på ferie eller er på langtidsopphold, så
Sedeskjømmerkirka de kan henvende seg til. Mm. Ikke sant? Så det de som får veldig mye henvendelser for folk som trenger hjelp. Men så tenker jeg jo at det at folk kommer der, de er på kafé der, ikke sant? Vi har lunsj der flere dager i uka, sånn, som folk kommer innom og bruker som kafé, rett og slett. Der er ulike aktiviteter for kveldene, der er konserter med all verdens forskjellige aktører. Det gjør jo at folk har vært innom kirka. De har truffet de kirkelige ansatte, de har vært innom og sett lokalene. Da er terskelen lavere for å komme der over en gudstjeneste. Så det er klart at det gjør nok at det er lettere. Mm. Nå var du jo litt innom det her også i forhold til tilbudet som finns i kirken gjennom uken. Ja. Kan du se den filmen her for eksempel? Altså, her ser vi jo grilling og bading. Og, hva foregår her? Ja, det er jo fra semesterstarten faktisk, så det er en sånn happening som de har da når de starter semesteret etter en sommerferie. Men du ser grilling. Vi har jo for eksempel grillbuffet der, for at onsdag til lørdag så er det lunsj i kirka. Og da er det ulike menyer, det er norske retter stort sett, men onsdag så er det grillbuffet, ikke sant? Og det er sånne ting som samler mye folk, som rett og slett i stedet for å gå på en restaurant ute i byen eller stå rundt i leiligheten og lave mat, så møtes de på kirka og spiser lunsj. Så det er jo en av aktivitetene. Ellers er det jo masse aktiviteter, både for barn og voksne og eldre. Alt fra strikkeklubber til tema, samlinger på formiddagstid, fotballskole, noen kunne jo kanskje synes det var gøy, på skolen på en ettermiddag i uka, der er aktiviteter, altså vanlige klubbaktiviteter som de har forskjellige navn på, som du kjenner fra norske menigheter, ikke sant? Altså de møtes til ulike kvelder i kirka. Og den aktiviteten, den går året igjennom, så det ikke noe, eller det noen høyde... Nei, det følger jo stort sett skoleåret som de gjør andre steder. Men så er det jo alltid mer aktivitet når sesongen i forhold til sol. Ja, klart. Så er det klart at aktiviteten tar seg opp. Så konserten og sånn blir nok liggende brakk, for eksempel i januar, ikke sant? Men tar seg opp i februar og mars. Og da er det ukentlige konserter med bra artister fra Norge. Det høres ut som en plass og besøk. Ja, det vet jeg hvor jeg vil bli pensjonist. Ja, så det hørtes ikke toskatt ut det der når det er kaldt og mørkt. Det før du blir pensjonist. Det er du et levende bevis for. For Marion, hvordan kom du egentlig inn i dette her? Ja, si det. Jeg har foreldre som var vinterassistenter i sin tid i Albir, så jeg har nok alltid hatt det langt bak i høyre, at før eller siden skal jeg det, og så hadde jeg nok trodd det skulle blitt litt siden. Men så dukket det opp en mulighet nå, og så er jeg litt egoistisk også, fordi at jeg er romantiker, så jeg hadde lyst til å prøve å være i varmen over tid. Og da hadde jeg jo lyst til å gjøre noe fornuftig når jeg først var der. Jeg så ikke for meg ligge og ha ferie der nede i 2 måneder. Så da fikk jeg det til i forhold til arbeidsgiver alt og prøve det, og har jo funnet at det var godt for både kropp og for mental helse, så det, men det var godt for ledda, og da var det veldig fint for meg å kunne gjøre noe fornuftig og være i sjømannskirka parallelt, for det at de triver seg godt med. Men du har også bakgrunn i arbeid i kirke i Norge? Ja, det har jeg. Jeg jobber i misjonskirka i Grimstad til vanlig. Ja, ikke sant? Nei, dette her er veldig spennende, altså. Ja, jeg tror mange som kunne tenkt seg å reise, men også kanskje det å være en frivillig i en sånn sammenheng, kunne ha tiltalt mange. Ja, og så har du jo også med sesongmedarbeidere, da, men så har du jo mange som er pensjonister eller andre grunn er der nede på langtidsopphold, som melder seg som frivillige. Så det at du har jo på et vis den faste staben, og så har du også som kommer i sesongen, og så har du de som er der nede, men som er frivillige på løse kvister, men som er veldig aktive. Og er med å bære kirka gjennom det ukentlige arbeidet. Ja, og hvis du da også som familie har lyst på en litt annerledes hotellferie, ja, så er det også da mulighet til å... Ja, en litt rolig, fin ferie, så er det absolutt en plass å være. Og der er gruppeturer. Noen som er det Ulvestad har en opplegg, sånn at de har gruppeturer. Så det er mulig å være med på en sånn ferdig pakke. Men det er jo mulig å bare komme og bare være og ta det som et pensjonat eller et hotell som du på litt andre rammer enn din vanligvis reiser på de store maskinene av hoteller. Ja, ikke sant. Ja, for Marion, det jeg forbinder med sjømannskirker er jo at man kanskje reiser bort for å gifte seg. Er det populært i Karl Johan da? Definitivt. Og det er jo, spør du meg, rammen rundt det der blir jo helt fantastisk. Veldig mange av de som har vielse der nede er jo fordi de ønsker å gjøre litt mindre enn det de hadde gjort hvis de skulle hatt i Norge. Men da får du en fantastisk vielse inn i det fine kirkerommet som er der nede. Og de fleste velger jo da å ha en aldri siden markering ute i pasjon nettopp med kaffe og vafler på sjømannskirkevis og har en veldig fin ramme for dagen, rett og slett. Det er ikke sant. Så noen gjør det spontant, noen har reist på ferie, og i løpet av ferien så har de kommet innom og faktisk vil gifte seg her og nå, og bare gjort det med forlovere til stede, mens andre har det planlagt og ønsker å
være på en annen plass enn en kirke I Norge. Mm. Ja. Marion, tusen takk for at du tok turen innom oss. Før du nå skal ned til sol og varme, så får vi bare gjøre det vi kan for å holde oss på beina her hjemme på Glatta. Lykke til. Men med bispebesøk og jubileumsår og det som Takk. Masse lykke til. Takk. Nå skal vi ta en liten reklamepause, men heng på, for etterpå skal vi få bli bedre kjent med Ankerplassen på Eidsvoll. Nå skal dere få møte et ildsjelpar med store hjerter for lokalsamfunnet sitt. Ankerplassen på Eidsvoll en frivillig kristen organisasjon som Beate og Thomas Vale står bak. Og de faktisk sammen med oss her I dag. Hjertelig velkommen til dere begge. Takk, takk. Tusen takk. Du, jeg kan begynne med deg, Thomas. Fortell, hva egentlig Ankerplassen? Ankerplassen, vi liker å snakke om det som en diakonalt arbeid. Utenfor menigheten. Altså ikke fristilt fra menighetsliv på en måte, men like fullt et arbeid som drives separat, men kanskje som menighetens forlengede arm på en måte da. Med ønske om å kunne møte mennesker med en lavere terskel, i forskjellige situasjoner I livet kanskje. Og hvordan kom ideen? Hvem hadde den og hvorfor? Egentlig så det en idé som jeg tror flere har hatt hjerte for I lang tid. Og blant annet I eget liv så har vi møtt mennesker gjennom tida som vi opplever har behov for noen å snakke med, enten I forbindelse med at ekteskaper sliter, eller at man har gått fra hverandre, eller at man I en sorgsituasjon. Eller andre vanskelige utfordrende sider I livet da. Og det har både vi opplevd og mange andre rundt oss har også snakket om at man erfarer å treffe mennesker som sliter med sånt, og vi kan jo gjøre det selv også, selvfølgelig. Vi har også sett at mange snakker om at når de da prøver å få hjelp I det offentlige for eksempel, så det lange ventetider. Og så har vi også prøvd å kanalisere noen mennesker til Mercy House, som mange kanskje kjenner om, eller Modum Bad. Mm. Men vi har også hatt lyst til å lage en lokal variant av noe sånt. Mm. Uten å kanskje være så ambisiøse at vi tenker at vi skal klare å fylle de rollene, for det klart, de driver mye større og mye dypere enn oss. Men sånn har det liksom, det har vært grunnideen da. Og så har vi... vært flere som har drømt om hvordan man kan få til dette. Mm. Og vi hadde som sagt snakket om det noen år, og så husker jeg helt konkret at vi to var ute og gikk en tur en kveld, og så snakket vi igjen om at dette skulle vi ha gjort. Kanskje vi bare skulle sjekke ut om det mulig. Og vi har hatt en veldig klar formening om hvor vi ønsker å ha det. Vi bor nært Eidsvollsbygningen, og med det historiske grunnlaget som ligger rundt den, ikke minst med tanke på selvfølgelig grunnloven og hva den inneholder med og har satt retning for landet vårt, så tror vi at det noe spesielt med det området faktisk. Mm. Så veldig mye av det vi har tenkt har også koblet seg på at vi skulle hatt noe rundt her. Men vi visste ikke om noe ledig lokale. Vi hadde et drømmelokale, og det foregikk noen litt lignende ting I nærheten. Altså ikke akkurat det Ankerplassen har blitt, men en venn av oss hadde startet et matutdelings- og klesutdelingsarbeid som heter matutdelingen.no, som kjempefint. Og noen andre venner av oss startet en kafé med litt samme tanke, men vi følte kanskje at vi kunne fylle ut med noe mer da. Og så, tilfeldig kanskje, det tror ikke vi da, men... Så møtte jeg eieren av dette lokalet rett etterpå, og så var det faktisk ledig. Og så, for å gjøre historien kort, så ordnet det seg. Det løste seg på en måte som gjorde at vi tenkte at dette kan vi tørre å prøve. Mm. Og så det jo ikke bare oss. Vi samlet en gjeng som vi visste hadde snakket om dette I mange år. Mange av de fra vår egen menighet. Og så løftet vi det fram for dem og spurte, det noen av dere som har lyst til å være med på dette? Kan vi prøve å få det til? Og det var det mange som ville.
Ja, for Beate, hvordan ser en vanlig uke ut på ankerplassen? Altså, det kan variere litt, for vi har ikke liksom like intervaller på alt som skjer. Men vi har en lunsj, blant annet, som er, ja, den er annen hver uke da, hvor det er på en måte bare et møtepunkt hvor folk tar med seg matpakke og som er hjemme på dagtid og som møtes og drikker kaffe og ja, spiser matpakka sammen og prater. Og så er det noen uker hvor det er noe som heter ankerdamene. Da går vi en tur hvis ikke det er veldig, veldig, veldig kaldt eller veldig og spiser kveldsmat sammen etterpå. Det er på kveldstid. Og så vi har jo en del sånne arrangementer, så har vi noe som heter ankermenn, som Thomas kan si litt mer om etterpå, men og så har vi jo pågående samtaler, og det kan jo liksom være alt mulig, for at folk trenger hjelp til praktiske ting, altså hvordan få orden på når regningene liksom, ikke sant, litt sånne praktiske ting, eller samlivsutfordringer som vi liksom brant veldig for den gangen vi startet da. Mm. Og liksom fortsatt. Kunne og gjøre det fortsatt, men det var liksom litt det første vi liksom og hadde litt kurs, prep-kurs. Men nå er det mer samtaler. Så det er liksom mange forskjellige typer samtaler som pågår. Og så har vi litt større arrangementer innimellom. Ja, vi hadde før jul nå, så hadde vi faktisk 130 stykker som kom til en sånn førjulskveld. Oi, og det er da fra hele... Ja, det er fra hele området, for da har vi samarbeidet med den matutdelingen som Thomas snakket om. Mm. Sånn at der var, fikk alle som får matposer, fikk også en invitasjon til den førjulskvelden. Og så de folkene, altså dette, vi snakket om det at det handler mye om relasjoner da. Mm. Ikke sant? Når du skaper relasjoner, så skaper du også møtepunkter, og så kan du oppleve at de møtepunktene er på en måte ja, de flettes litt i hverandre. Sånn at vi opplever jo det at ja, vi snakker mye om det med relasjoner, at det er utrolig viktig i et sånt arbeid da. Men er det også sånn at altså, terskelen inn til et kirkerom kan jo være ganske høyt. Mm. Ankerplassen, så vil jeg tro at den er helt lav, at det er lettere på en måte å komme dit, rett og slett. Mm. Det var både tanken med det og også erfaringen da. Mm. At jo lavere terskel, jo mer sannsynlig er det at du klarer å nå noen. Og så Og så har vi snakket litt om at de menneskene vi kanskje treffer der, at ikke det nødvendigvis er sånn at vi kun er en ressurs for dem, men vi opplever veldig at de også er en ressurs tilbake. Mm. Og vi har liksom opplevd noen som vi kanskje har fått kontakt med gjennom, vi har jo holdt på i 6,5 år, og fortsatt har vi noen treffpunkter med de aller første som kom innom, for eksempel på den førjulskvelden, og vi har også det samme før påske. Vi snakker veldig gjerne om Gud, og det er ikke noe tvil om, vi er ikke redde for å skilte at det er det som på en måte er drivkraften vår. Guds kjærlighet til mennesker. Men ikke nødvendigvis sånn at vi må snakke om det. Men forunderlig ofte så blir det jo det. Vi tror at det er en sånn ekstra styrke som jeg tror mennesker kan kjenne om de vet det eller ikke. Mm. Og vi skjuler det jo ikke. Men vi bruker, det er ikke det første vi liksom nødvendigvis tar opp. Hva er bakgrunnen deres? Og er det her en full jobb? Eller? På ingen måte. På frivillig basis. Ja. Ja, nei, jeg er helsesykepleier, som det heter nå da. Men akkurat nå for tiden har jeg en del hjemme. Og så driver jeg nå og tar litt kurs eller, ja, i kristen sjelsorg på Modum Bad. Litt sånn både i forhold til å få litt sånn, ja, det er fint å fordype seg litt i det, både i forhold til ankerplassen også, men det, vi er også med i lederteamet i forhold til diakoni i kirka vi går i da. Så det er litt sånn kombi. Mm. Så det går litt hånd i hånd. Det er Pinsekirken Håpet. Håpet, ja. Mm. Ja. Så det går jo litt sånn, ja, det går litt sånn om hverandre. Det vi, så det er min bakgrunn. Mm. Jeg er også sykepleier, jobber med anestesi, så da tror jo alle at man ikke liker å prate med folk, at man bare doper dem ned. Det er helt feil. En viktig bit av den jobben er faktisk å prate med folk. Ja.
Men ingen av oss er ansatt, eller det er ingen som driver noe lønn- og arbeid på bankplassen. Og det er også et viktig prinsipp for oss at det skal være helt gratis å komme dit. Alt vi foretar oss, der er det. Og det har på forunderlig vis gått rundt likevel. Det har vært mye sånne... Det har vært en god del trossteg, men også ganske mye trosstyrken å holde på med det. Selv om vi opplever at vi holder på i liten skala, så likevel så er det jo en del mennesker som har vært innom der gjennom året. Det har liksom gått rundt. Det har vi trodd mange ganger at det ikke skal. Men det har vært veldig trosstyrken å merke at det gjør faktisk det. Det løser seg. Men så ønsker vi å ha lave skuldre på, både på å starte det opp, tørre å ta steget, og så heller tenke at ja, vi prøvde, men det ble kanskje ikke noe. Og også sånn at hvis vi skulle se at dette går en stund til, og så stopper det, så tenker vi at det er ikke noe nedlag. Da har vi vært der den stunden vi har vært der, og vi har fått de relasjonene vi har fått. Og vi tenker at det er greit, på en måte. Ikke at vi har noen tanker om å legge ned, men liksom om det skulle skje. For det er så lett å tenke at hvis man skal starte opp noe, så må man på en måte ha... alle planene klare for både A, B, C, D og E, men vi har egentlig ikke det. Vi har egentlig bare... Vi hviler oss litt gjennom det på en måte. Men dette gjør du jo da, som sagt, ved siden av fulle jobber og familie og barn og alt, og er da også aktiv i det diakonale arbeidet gjennom kirken. Men Beate, hvor får dere disse kreftene fra? Altså, hvor er drivkraften deres? Hva drar dere? Ja, drivkraften er jo først og fremst troa vår. Og Jesu, det å ønske å formidle Jesus til bygda vår. Og så er det noe med å ikke, sånn som ankerplassen da, det er liksom, vi snakket om det, at det er på en måte, det er jo ikke et kjempestort arbeid. Det er liksom, vi føler at det er, vi får på en måte det vi kan klare å stå i, ja. Sånn at det høres kanskje voldsomt ut, men vi har tid til, til en del annet da. Ja. Jeg synes dere virker flinke da, til å generelt bare ha på dere de diakonale brillene da, måte, i livene dere lever. Det er noe vi har tenkt på faktisk, at både det å starte opp ankerplassen, men det også etter hvert stå i det diakonale arbeidet i menigheten, blir nesten en form for holdning. Altså, det har i hvert fall ført til det for oss da. At man blir mye mer bevisst på hva er diakoni og hvor mye av dagliglivet i møte med egentlig de folka man treffer, så blir man kanskje mer bevisst på at diakoni handler veldig mye om gode relasjoner og opptre på en måte med folk som på en ålreit måte da. Det klarer ikke alltid jeg, altså, så jeg skal ikke påberope meg det, men allikevel så får du... Jeg føler at vi blir minnet mer på det, at det blir en viktig del av livet, liksom. Ikke på en sånn måte at det blir et press, men en bevissthet på en måte. Og veldig inspirerende for oss å høre også historier om, og man, jeg synes det var veldig fint også det med at man vet ikke nødvendigvis hvilken retning det tar, men her og nå får man lov til å gjøre en forskjell for noen, og ikke minst også kjenne at man får igjen for det selv også. Man gjør det. Ja. Kanskje det sitter noen der ute og tenker at et sånt arbeid skulle vi hatt i lokalsamfunnet hos oss også, så blir dere inspirerte her. Du, tusen, tusen takk for at dere kom og fortalte, og lykke til med alt det spennende som sikkert ligger foran dere i året som er. Takk for det. Tusen takk for det. Det var det vi rakk denne søndagskvelden. Men Rune, det er jo fantastisk. Altså på denne sendingen her, så har vi altså fått blitt bedre kjent med hele fire ildsjeler. Altså det inspirerer, men det utfordrer litt å merke. Ja, det gjør det. Jeg tenker jo det er helt utømmelig. Det kommer jo stadig nye gjester. Det har vært de 100 stykker vi har hatt her nå. Sant? Og ikke bare har de ideer, de har handlekraft, de får gjennomført det de vil. Og det er jo den store forskjellen ofte. Men nettopp de nyhetene er det vi ønsker å bringe videre til våre seere. For det er mange der ute som bretter opp ermene og gjør en forskjell der de er.
Ja, og har du lyst til å se mer av det her? Ja, da må du bli med på en felles dugnaden som den kanalen jo er. Vi trenger deg med på laget, så meld deg på som fastgiver på bidra.tvl.no eller gi et engangsbeløp på Vipps i dag. Ja, og med det så ønsker vi deg der hjemme en god uke. Altså, Viktor Frankl, den østerrikske psykologen og holocaustoverlevende, han svarte følgende på spørsmålet om hva meningen med livet er, å bety noe for andre. Og det er jo ikke så langt unna det selveste mesteren også sa det. Du skal elske din neste som deg selv. Og det er noe å ta med seg inn i uken. Så ses vi igjen neste søndag. Ha det bra!